Da klokken slagen igjen for en ny Biotorsdag. Hjertelig velkommen. Biotorsdag blitt en institusjon her på Realfagsbiblioteket. Jeg heter Kirsten Borse Haraldsen og jobber her. Realfagsbiblioteket en scene for formidling av realfaglig forskning, realfag generelt. Også en tverrfaglig scene som ønsker å binde andre fag og kommunisere med andre fag og realfag sammen. Vi spesielt glad for samarbeid med skolelaboratoriet. Biotorsdag har pågått, vi kan nå si, i flere år, Tone. Og det samarbeidet gjør også at biotorsdagene blir streamet og filmet og kan brukes i ettertid til glede, særlig for lærere og alle andre som interessert. Jeg må også si at jeg har hatt en rutine på at jeg printer ut på statens regning foredragsholderens artikler. Og da det veldig, veldig hyggelig hvis dere tar med dere noen hjem som sengelektyre. Jeg skal minne dere på det etterpå også, sånn at vi bruker det når vi først har viser hva foredragsholderne holder på med. Så hjertelig velkommen, og Tone introduserer foredragsholder Anne. Da må du ha den, kanskje. Ok, takk skal du ha, Kirsten. Vi på Skolelaboratoriet for biologi selvfølgelig veldig glad for dette samarbeidet med Realfagsbiblioteket. Som Kirsten sa, foredragene blir streamet, og vi vet at det i hvert fall mange lærere som benytter seg av disse streamingene i etterkant. I dag så det professor Anne Simonsen som skal på scenen. Hun professor ved medisinske fakultet ved Institutt for medisinske basalfag. Og hun en av landets fremste forskere innen autofagi. Og dette en svært viktig cellebiologisk prosess, som på gresk betyr selvspising. Anne utdannet celle- og molekylærbiolog og har sin bakgrunn fra Institutt for biovitenskap, hvor hun har en doktorgrad fra Oddmund Bakke sin gruppe. Hun har jobbet med autofagi siden 1999, først som forsker ved Institutt for kreftforskning ved Radiumhospitalet, og siden som professor og gruppeleder ved sitt nåværende institutt. Og det hele startet med at hun klonet et gen som ingen på den tiden egentlig visste funksjonen til. Og så viste det seg at proteinproduktet til dette genet var lokalisert til membraner involvert i autofagi. Og ja, da var det vel gjort. Anne har en imponerende publikasjonsliste og publiserer i svært anerkjente tidsskrifter. Og Anne har også fått en rekke priser for god undervisning og gode HMS-rutiner. Høsten 2016 så ble Nobelprisen i fysiologi eller medisin tildelt Yoshinori Ozumi for hans oppdagelser av de mekanismene som ligger bak nettopp autofagi, og det var da i gjær. Autofagi har fått en enorm oppmerksomhet de siste årene, fordi det viser seg å være en helt avgjørende mekanisme for å hindre sykdommer som kreft og neurodegenerative sykdommer. Og tillegg så har man også funnet at autofagi viktig for å hindre aldring. Så vi veldig fornøyde med at Anne kunne komme hit til Biotorsdag. Du den første foredragsholderen vi har som ikke fra IBV, men du litt IBV-er likevel. Så det vi veldig glad for. Så vær så god, Anne. Tusen takk, Tone, og takk til alle som har kommet. Veldig hyggelig. Jeg bare får opp presentasjonen. Skal jeg gjøre det selv, eller det noen som gjør det for meg? Men jeg jobber da med autofagi. Jeg har en forskningsgruppe på Institutt for medisinske basalfag. Og som Tone sa, så jeg da biolog. Og kjenner også dette bygget her godt, særlig kjelleren. Mye tur i RF-kjelleren som student. Så autofagi, det, kort fortalt, så det cellens avfalls- og resykleringsmekanisme. Så akkurat som i en travel storby, så vil det, hvor det akkumulerer søppel som trengs å kastes, så det sånn i cellene våre også, at cellene har en kontinuerlig turnover av proteiner og organeller, og hvis disse blir ødelagt eller dysfunksjonelle på noe som helst måte, så må de fjernes, og dette skjer ofte ved hjelp av autofagi. Så autofagi betyr da, som vi hørte, self-eating eller selvspising.
fra de greske ordene autophagin. Og per definition så er det nedbryting av cellens eget materiale I lysosomer. Og det som da skjer at ødelagte mitokondrier for eksempel, eller aggregerte proteiner, de vil da omsluttes av en membran, som vi kaller for en fagofor. Og denne membranen lukker seg og danner en vesikkel som kalles et autofagosom. Denne vil da transporteres til lysosomet, som cellens nedbrytningsorganelle, som inneholder proteaser og mange ulike enzymer som kan bryte ned, ikke bare proteiner, men også lipider og DNA og andre makromolekyler. Så I dette etter fusjon så vil da disse proteinene og organellene som sekvestrert av denne membranen brytes ned, og så kan cellen nyttiggjøre seg disse nedbrytningsproduktene, for eksempel til å lage nye produkter eller energi. Så dette da analogien med autofagosomene, som søppelbilene, som kjører søppelet til cellens, til lysosomene, som da nedbrytningsstasjonen og resirkulering. Og nedbrytningsproduktene kan brukes til nye produkter og energi. Så dette en veldig basal mekanisme som skjer I alle celler og viktig I alle celler. For å holde cellene da rene og fine. Så som allerede var nevnt også, så gikk Nobelprisen I fjor, I 2016, til Yoshinori Ozumi for hans oppdagelser for mekanismene involvert I autofagi. Så jeg tenkte jeg skulle begynne med å si litt om bakgrunnen for Nobelprisen, siden det kanskje kan være interessant. Og også si litt om, selvfølgelig, om rollen til autofagi I sykdom, og nevne litt av det vi har gjort. Og som dere kan se fra denne grafen, så dette her antall artikler på y-aksen, og så det årstall, antall artikler som har autophagy, hvis du søker på autophagy I PubMed. Og så det da årene. Så først på 60, 70, 80, 90-tallet, så var det nesten veldig få artikler som omhandlet autofagi. Ozumi gjorde sine første oppdagelser I 1993, eller hadde første paper I 1992, og etter det så har det jo tatt av virkelig. Som dere kan se, og det også fordi at denne mekanismen nå linket til sykdom, så det selvfølgelig superinteressant å forstå mer om rollen til autofagi I sykdom. Men Ozumi var ikke den som først oppfant, eller ikke oppfant, men fant autofagi. Christian de Duve, allerede I 1963, så ga han navnet autofagi til denne veien. Fordi han fant at deler av cellen på somehow find their way inside the cell's own lysosomes. Men man skjønte jo ikke da hvordan dette kunne skje. Så det man så allerede på 50- og 60-tallet var disse her, dette da morfologiske studier. Man så disse her membranene som på en eller annen måte omsluttet deler av cellens eget cytoplasma. Så man kunne se at det som var inne I disse membranene lignet på det som var utenfor. Og man kunne også se at ved å bruke en metode hvor man kunne merke cellens lysosomer her I svart, så kunne man se at lysosommaterialet så til å fusere med disse vesiklene som hadde disse membranene som omga cellens eget cytosol. Så man fant ut at det var da man fikk navnet autofagosom som inneholdt deler av cellens eget cytoplasma, og man så denne fusjonen med lysosomene. Men man hadde ingen som helst idé om hvordan kommer disse mitokondriene for eksempel inn I autofagosomet. Hvordan skjer dette? Så da på 1960, 70, 80-tallet så ble det mer den biokjemiske eran I autofagiforskningen. Og vår egen Per Segel har gjort veldig viktige oppdagelser. Han har også hatt en professor 2-stilling på IBV. Han fant for eksempel nå at denne autofagiveien, han og andre da, men han har gjort veldig mange viktige oppdagelser, og han ble også nevnt I begrunnelsen til Nobelkomiteen. De fant at autofagi induseres av sult, så både aminosyresult, nitrogensult og karbonsult induserte denne veien. Og motsatt at aminosyrer hemmer autofagi. Og Segelen fant også denne membranen, som han da kalte en fagofor, som ser ut til å omslutte dette deler av cellens eget cytoplasma. Han fant også at dette autofagosomet, denne vesikkelen, kunne smelte sammen med endosomer og danne en sånn hybridorganelle som han kalte for amfisom,
som da videre går til fusion med lysosomene. Seglen fant også den første hemmeren av inhibitoren av autofagi, som da 3-metyladenin. Sånn at nå hadde man en måte at man kunne biokemisk kvantifisere denne veien, og man kunne også hemme den spesifikt, enten med aminosyrer eller med 3-metyladenin. Så kommer da Osumi, og han bygger jo selvfølgelig sine studier på all den kunnskapen man allerede hadde. Man visste da, som jeg sa, at sult ville indusere denne veien. Man visste at disse vesiklene ville smelte sammen med lysosomet. Og han spurte da rett og slett, han var interessert i å kartlegge mekanismer og forstå hvordan skjer dette her, hvordan det sånn at disse membranene lages, og hvordan kan mitokondrier bli gjenkjent og puttet inn i disse vesiklene. Så han ønsket å kartlegge mekanismer, og da må man gjerne gjøre genetiske studier. Og gjær var i hvert fall på den tiden og fortsatt den modellorganismen man brukte for å gjøre genetiske studier. Så det første han spurte var rett og slett om gjær har autofagi. Det var det første paper i 1992, hvor han da brukte et trikk, så han brukte gjærceller som hadde manglet proteaser i vakuolen. Og vakuolen er gjærcellenes lysosom. Så han tenkte da at hvis gjærcellen har autofagi, og jeg sulter dem for å indusere autofagi, så kanskje det vil akkumulere materialet i vakuolen hvis når vi mangler disse proteasene som vanligvis bryter ned materialet i vakuolen. Og det skjedde, og når han så på det med elektronmikroskopi, så kunne man se at disse prikkene eller klumpene som akkumulerte inni denne store vakuolen, de så til å inneholde i de var likt innholdet i jærens cytoplasma. Så her én jærcelle, og her vakuolen. Og så hadde man disse autophagic bodies, som man kalte det, som hadde da likt innhold som cytoplasma. Så dette viste da at gjærcellene har autofagi. Så brukte han dette trikset da for å gjøre store genetiske screen. Så han behandlet gjærcellene med noe som heter EMS, som induserer mutasjoner i genomet til gjær. Og så kunne han da screene mange tusen kolonier eller mange tusen celler for å se om de hadde, for å finne gener som var viktige for autofagi. Og da brukte han dette trikset med å se at med de gjærcellene som manglet proteaser i vakuolen. Så hvis en normal celle ville jo ha disse autofage bodies, som han kalte det, men hvis han lagde en mutasjon i et gen som var viktig for autofagi, så burde man ikke se en akkumulering av disse vesiklene inne i vakuolen. Så han begynte med å screene 5000 kolonier med lysmikroskopi, og fant på den måten det første genet for autofagi, som han kalte APG1 for autophagy-1. Og så fant han også ut at disse her APG1-cellene de vokste veldig dårlig under sult. Så da kunne han utvide screenet sitt og begynte med 38000 celler, som da var utsatt for mutagenese, og screenet først for celledød, og da ved nitrogensult. Da kom han ned i 2700 mutanter, og så tok han de 2700 og brukte dette lysmikroskopi-assayet, og kom da ned i 99 kolonier, som til sammen, når man klonet genene, fant man at dette var da 15 complementation groups, som man kalte det. Så ut fra disse tidlige studiene som da var publisert i 1993, så fant han 15 gener som var involvert i autofagi. I dag så vet vi at det er mer enn 30 som regulerer denne dannelsen av autofagosomene. Det var også andre grupper som på den samme tiden gjorde gjærscreen, og det var veldig forvirrende en periode, fordi de kalte de med ulike navn. Så Osumi kalte sine for APG, og så var det CVT og AUT. Så etter hvert som man klarte å klone disse genene, så ble man enig om å kalle de for ATG. Så derfor så i dag så kaller man alle disse autofagiproteinene for ATG 1, 2, 3, 4, for autophagy related. Så på 1990- og 2000-tallet så var hovedfokus på å klone disse genene og forstå og karakterisere funksjonen til proteinene, både i gjær og i mammalske celler.
Så en, jeg skal selvfølgelig ikke fortelle dere om alle disse 15 eller 30 ATG-proteinene, men den aller viktigste av de var da det som, som var ATG-8, som heter LC3 I mammalske celler. Og det Osumi og medarbeidere fant var at dette her ATG-8-proteinet, det ligner veldig på ubiquitin. Så det har en veldig lik, her ubiquitin, og her ATG-8 eller LC3. Og det som med ubiquitin, det kan jo da konjugeres til et protein, en lysin på et protein. Mens ATG8, det I stedet for å bli konjugert til et protein, så ble det konjugert via en E1 og E2-enzym til et lipid som spesifikt for autofagimembranen. Så nå hadde vi da en markør for å studere disse membranene og følge pathwayen. Med for eksempel å sette på en fluoreserende tag på dette ATG8-proteinet. Så det var en veldig, veldig viktig oppdagelse, for nå kunne man begynne å studere denne veien, for eksempel med fluoresensmikroskopi. Så I dag dette her selvfølgelig, man kjenner til masse gener som viktige for autofagi, som assosiert med disse ATG-ene, og det begynner å bli veldig komplekst, så jeg skal ikke gå I detalj på det, men bare si at Denne ATG1, den heter da ULK1 I mammalske celler, danner et kompleks som nedstrøms for TOR-kinase, som en viktig vekstregulerende kinase. Så TOR hemmer autofagi ved å fosforilere denne ATG, eller ULK-en. AMPK, som også en kinase som reguleres av energinivået I cellen, vil også fosforilere dette komplekset og ha en positiv effekt på autofagi. Så når vi har lite energi, så vil man ha en aktiv AMPK, og da vil man få mer autofagi, fordi du trenger å få dannet produkter som kan gi energi. Det ett transmembranprotein bare, blant alle disse ATG-ene, som heter ATG9. Og så vet man at en PI3-kinase viktig, og det de gjør å fosforilere fosfatidylinositol, et lipid I membranen, til PI3P. Så dette PI3P lipidet viktig for autofagi, fordi det kan rekruttere da andre nedstrømsproteiner. Og så det dette her LC3-konjugeringen, som jeg allerede nevnte. Her litt detaljer. LC3 vil via en rekke sånn E1 og E2-enzymer bli konjugert til lipidet fosfatidyletanolamin, og vi får da en markør for disse membranene. Så dette for litt spesielt interesserte, men og en veldig forenklet modell på det vi vet om mekanismen I autofagi I dag. Så da rollen til autofagi mer fysiologisk og I sykdom, for eksempel? Det man begynte da, det første man gjorde, var å lage knockout-mus, som manglet disse viktige autofagigenene. Så man lagde en knockout av et protein som heter ATG5 og ATG7, og fant at når man slår ut autofagi I hele musen, så dør de rett etter fødsel. Og de dør da fordi at de ikke klarer å overleve den perioden med sult før man begynner å die. Og det forklares jo da ved at ved sult så autofagi veldig viktig for å bryte ned cytoplasma, som vi allerede har vist, som da gir nedbrytningsprodukter som kan gå inn I for eksempel ketogenesen og glukogenesen og lage nye proteiner. Så disse musene kunne full knockout kunne ikke studeres etter dag 1. Så derfor så lagde man det man kaller conditional knockouts, så man kan for eksempel slå ut et gen eller et proteinfunksjon for eksempel bare I hjernen eller bare I lever eller I et organ man ønsker. Det man fant at når man slo ut disse autofagigenene I spesifikt I hjernen, så fikk disse musene de døde da av neurodegenerering. Så man så en akkumulering av, her kontrollmusene, og her disse musene som mangler autofagi. Og så det da ulike immunhistokemi fra ulike deler av hjernen. Og disse brune flekkene, det proteinaggregater som merket med ubiquitin. Og det veldig typisk for neurodegenerering, at disse nevronene begynner å akkumulere aggregater, og så dør nervecellene, og så dør etter hvert musen eller pasienten. Og disse musene fikk også en neurodegenerativ fenotyp, og det typisk når man holder en mus etter halen, så vil den spre ut lemmene, men når har du en neurodegenerativ sykdom, så vil de ikke klare det, da vil de liksom klaspe leggene, som man sier det. Så
Efter disse studiene så slo man jo da selvfølgelig ut autofagi I alle mulige organer og begynte også å studere dette I ulike celletyper fra mennesket. Så I dag så vet vi at autofagi viktig I mange ulike sykdommer. I mennesket så vet man at mutasjoner I det som man kaller ATG16 gir Crohns sykdom. Det også gener som som kan gi kreft hvis de mutert, autofagigener, og det det samme da I mus at man kan se for eksempel leverkreft ved å fjerne autofagi I lever. Så I mennesker så vet vi I dag at autofagi viktig I alle organer, for eksempel I hjernen, som jeg allerede sa, hindrer proteinaggregater, og hvis man ikke har en funksjonell autofagi, så kan det gi neurodegenerative sykdommer. Vi vet at autofagi viktig for å opprettholde muskelmasse, og det også assosiert med myopatier. Det samme I ben, I lunger, kan gi cystisk fibrose, det viktig, spiller en viktig rolle I hjertet, og så videre. Så dette bare en liste for å gi dere en idé om at I dag så har vi flere og flere studier som viser at autofagi viktig I alle mulige organer. Ja. Autofagi også viktig, ser ut til å være viktig under hele livsløpet. Jeg nevnte allerede at den viktig, ja, den også vist å være viktig for utvikling, men for overlevelse etter fødsel. Det spiller en veldig viktig rolle I immunologi, blant annet med å fjerne invaderende patogener, som jeg skal gi et eksempel på etterpå, og I antigenpresentasjon. Når det gjelder kreft, så det litt komplisert. Der tenker man at autofagi generelt viktig for å hindre utvikling av kreft, fordi den fjerner denne søppelet som ellers kan gi, for eksempel ødelagte mitokondrier, kan gi mye reaktive oxygen species, oksygenradikaler, som kan ødelegge DNA og gi kreft. Men hvis du først har en tumor, så kan det å ha autofagi være bra, for da vil tumoren gjerne ha lite tilgang på næring og oksygen og sånn, og da kan de stimulere autofagi for å overleve disse betingelsene. Så man kaller det gjerne et double-edged sword, så autofagi kan være bra på en side, men også for mye autofagi ikke nødvendigvis bra. Men som jeg allerede har nevnt, for eldre neurodegenerering gjerne en sykdom som kommer jo eldre man blir, og der også vet vi at autofagi viktig for å hindre utvikling av neurodegenerering. Og også når det gjelder aldring. Så litt mer mekanistisk. Vi har jo også da forstått, først så trodde man at dette var en pathway som ved sult så fikk du bare en helt random selection eller av cytosolisk materiale. Men vi har forstått at dette også en veldig spesifikk prosess som involverer spesifikke signaler og spesifikke proteiner I å fjerne disse ødelagte komponentene. Så for eksempel, hvordan vil cellen vite at skal fjerne et ødelagt mitokondrie, mens et intakt mitokondrie skal man la være? Og da har vi fått forståelse for at det selektiv autofagi. Så cellen kan spesifikt gjenkjenne et ødelagt mitokondrie, eller et bakterie, eller et virus. Og dette skjer da gjerne ved at dette cargo, eller substratet som skal fjernes, det blir satt på ubiquitin. Som da en merkelapp for at dette søppel. Så kommer det inn en såkalt autofagireseptor, som vil kunne binde til ubiquitin, og også binde til LC3 I denne autofagimembranen. Og sånne autofagireseptorer, de vil da, som jeg sa, binde ubiquitin, men også binde LC3. Og et eksempel et protein som heter P62, som ble først vist fra Terje Johansen og Geir Bjørke på Universitetet I Tromsø til å ha en sånn funksjon. Og da når disse reseptorene gjenkjenner søppelet, så vil det lukke det inn I vesikkelen og ta det til lysosomet hvor det brytes ned. Og I dag har vi en hel rekke av sånne autofagireseptorer, mange flere enn disse også. Og som jeg sa, så det spesielt Terje Johansen sin gruppe som viktig for å forstå denne selektive autofagien. Så nå skal jeg si et par eksempler på hvordan selektiv autofagi kan hindre sykdom. Og først si litt om hvordan autofagi kan bidra til å fjerne invaderende patogener.
Så vi vet I dag at flere bakterier, men også virus og parasitter, kan gjenkjennes av autofagimaskineri og bli selektivt brutt ned. Og et eksempel som jeg skal ta salmonella. For dette her, det har dere sikkert lært mye om også, det jo en evig kamp mellom patogenene og immunforsvaret. De prøver hele tiden å overvinne hverandre. Så her et veldig godt eksempel på hvordan autofagi, som en del av det innate immunity, kan fjerne salmonella. Så salmonella vil bli tatt inn ved hjelp av det vi kaller fagocytose inn I en salmonella-containing vesicle. Denne kan bli modifisert med et spesielt lipid, og dette vil da gjenkjennes av autofagi, og bakterien fjernes ved degradering I lysosomet. Men det også sånn at salmonella lur, så den har funnet en måte å ødelegge denne vesiklen på, for å komme seg ut og unngå å bli spist opp eller degradert. Og det som da gjerne skjer at når denne vesiklen ødelegges, så vil det eksponeres sukkermolekyler som sitter på plasmamembranen. De vil nå bli eksponert og gjenkjent av et protein som heter galaktin. Og dette igjen fører til at dette blir ubiquitinert, gjenkjent av disse autofagireseptorene, og til slutt spist opp av denne autofagimembranen. Så det da liksom, trinn to. Først prøver salmonella å finne en måte å unngå autofagi på, og så kommer autofagi tilbake med en annen mekanisme og får den tilbake til lysosomene. En tredje mekanisme da hvis salmonella klarer å komme seg ut av disse fagosomene, og unnslippe å kunne begynne å replikere I cytoplasma, så vil den også igjen bli ubiquitinert og gjenkjent av autofagireseptorer, som igjen da fører til sekvestrering eller spising av denne salmonellaen. Så det da en tredje måte, og dette kan man jo tenke seg sikkert ha gått gjennom utviklingen, så har dette vært en evig kamp mellom salmonella og immunforsvaret, hvor autofagi da har vist å spille en viktig rolle. Så tenkte jeg skulle si litt mer om det med neurodegenerering og aldring, for det det vi har, min forskningsgruppe, stort sett interessert I. Og som jeg nevnte, så vil jo da søppel akkumulere I cellen, og dette søppelet vil jo da kunne være for eksempel materiale I lysosomene som ikke kan brytes ned. Det kan være ødelagte organeller som mitokondrier. Det kan være proteinaggregater. Og det vi spesielt interessert I, dette da et bilde av min forskningsgruppe på Institutt for medisinsk basalfag. Vi prøver å forstå hvordan hva på en måte mekanismene involvert I denne selektive nedbrytingen av autofagisøppel, og hvordan dette assosiert med neurodegenerative sykdommer og aldring. Og nå har jeg fortalt dere at vi kjenner veldig mye til proteinmaskineriet som involvert I disse prosessene, men vi vet veldig lite om hvordan lipidene bidrar, hvordan disse membranene, vi vet ikke sammensetningen av membranene, vi vet ikke hvordan membranene knyttes til søppelet, på en måte. Så vi har fokus på å forstå rollen til lipider og lipidbindende proteiner I autofagi. Og et sånt protein da, som Tone også nevnte, det første jeg begynte å jobbe med når jeg var fortsatt postdoc på Radmospallet, proteinet ALFI. Og ALFI da et protein som kan gjenkjenne dette søppelet og ta det til søppelbilen eller membranen. Og dette da har flere personer I gruppa som har vært involvert I prosjektet. Og ALFI da et veldig stort protein som vist her. Det har flere såkalte spesifikke domener. Et domene som kalles et 5-domene. Dette et domene som kan binde til dette lipidet PI3P, som jeg viste dere tidlig I denne autofagimembranen. Vi fant også at ALFI stort sett, når vi har et antistoff som gjenkjenner ALFI, så ser vi at det lokalisert her I cellekjernen. Men når vi stresser cellene på ulike måter for å indusere proteinaggregater, så vil ALFI forflytte seg ut til disse spottene, dottene I cytoplasma, som også positive for ubiquitin.
og autofagimembraner. Så her ser dere da LC3, dette autofagimembranproteinet, vil også kolokalisere med ALFI. Og denne autofagireseptoren P62. Så dette bare for å vise at dette proteinet lokalisert til aggregater, og det binder til autofagimembranen. Så i samarbeid med Kim Finley i USA så fant vi at bananfluer som mangler dette proteinet, her ser dere hjernen til en bananflue. Denne hjernen har grønne prikker som da staining for, eller merking for ubiquitin. Så dette da proteinaggregater i hjernen til bananflua. Og når vi da bananfluer som manglet dette alfi-proteinet, kalt blue cheese i bananfluer, det hadde da en akkumulering av disse aggregatene i forhold til kontrollfluer. Og vi så også at alfi stort sett uttrykt i hjernen, både i fluer og i mus. Dette bare et westernblott som viser hvordan, dette da bånden som viser hvor alfi og du ser det et veldig stort protein. Dette kilodalton, og vi ser det mye i hjernen og i milt. Så her hadde vi et protein som da så ut til å være viktig for å hindre, eller for å hindre akkumulering av proteinaggregater. Så for å gi litt mer spesifikt enn bananfluer, så tenkte vi kanskje vi skulle sjekke om det var viktig for nedbryting av noen av disse proteinaggregatene som assosiert med nevrodegenerativ sykdom. Og det jo da for eksempel i Alzheimer så har man amyloide plakk. Parkinson's disease karakterisert med disse Lewy bodies. Man har i ALS det ubiquitin inclusions, og i Huntington's disease så ser man også sånne ubiquitin-positive aggregater. Så vi bestemte oss for å fokusere på Huntington's, og Huntington's var faktisk opprinnelig karakterisert i Norge og ble kalt Setedalsrykkja av Johan C. Lund på midten av 1800-tallet. Først i 1993 så fant man genet som var årsaken til Huntington's disease. Og det da et gen som inneholder en såkalt det har en repeat av mange glutaminer. Så det disse aminosyrene som eller disse nukleotidene som koder for glutamin finns i mange repeats. Og hvis du da har en, og da kaller man det for en poly-Q-repeat, fordi Q enstavelsesbokstaven for glutamin. Så hvis denne poly-Q-en lengre enn 36, så det en sterk assosiasjon med sykdom. Og dette da en sykdom som gjerne starter i midt 40-50-årene, og mye sånn ufrivillige bevegelser, men også ulike demens og andre personlighetsforandringer. Det som var en av grunnene til at vi valgte å se på Huntington var jo at det var vist at disse aggregatene som dannes hvis du uttrykker proteiner med mange glutaminer, de ble degradert med autofagi. Så det var en fin modell for å se på hva rollen til ALFI. Og det var også veldig spennende fordi samarbeidspartneren vår på Columbia University, hun hadde vist at igjen disse musene som har Huntington's disease, så her det en genetisk musemodell hvor du kan skru av og på uttrykk av dette genet. Så hvis de nå har genet på, så får du denne nevrodegenerative fenotypen. Skrur de av, og du ser aggregater i nervecellene. Hvis de skrur av uttrykk av Huntington, så blir aggregatene borte, og også ville fenotypen til denne musa reverseres. Og det tyder da på at det mulig å behandle disse nevrodegenerative sykdommene hvis man klarer å fjerne aggregatene. Så det vi fant var jo da at dette alfi-proteinet vårt, det kolokaliserte med Huntington, og vi fant igjen et litt vanskelig blått, men her ser dere disse rundingene aggregatet, og når vi slår av ekspresjon ved å tilsette doxycyclin, så forsvinner aggregatet, hvis man ser her. Når vi da slo ned alfi eller ATG5, et av disse autofagiproteinene med sgRNA, så forsvant ikke aggregatene. Og det kunne vi også kvantitere med immunfluoresens ved å kvantitere disse aggregatene. Så når vi slo ned alfi, så fikk vi da flere aggregater. Vi har gjort masse studier på å forstå hvordan alfi fungerer. Hva funksjonen til alfi, denne selektive nedbrytingen av proteinaggregater?
Og jeg skal bare vise dere at vi har funnet at alfa er viktig for nedbryting, ikke bare av Huntington-aggregatet, men av det vi kaller for P62-inclusions. Også disse alfa-synuclein-inclusions, eller disse Lewy-bodyene som er assosiert med Parkinson's disease, brytes ned ved autofagi og krever alfa. Og også en form for aggregater som dannes etter at cellene deler seg, vil også bli brutt ned ved autofagi. Og vi har funnet at alfa interagerer med disse autofagireseptorene. Det interagerer også med E3-ubiquitin-ligaser og med autofagimembranen, som jeg viste dere, binder det til P3P, og det binder til et annet protein som, som heter GABARAP. Så modellen vi har er at disse her misfoldede proteinene, eller aggregerte proteinene, de blir da ubiquitinlert. Så blir de gjenkjent av disse autofagireseptorene, for eksempel P62, som binder ubiquitin. Og så kommer alfa inn og bidrar til at autofagimembranen rekrutteres til dette aggregatet. Og det skjer ved at alfa da kan binde til både til lipider og proteiner i membranen. Og det fører da til at du får en sånn glidelåsmekanisme, at membranen omslutter dette aggregatet som skal fjernes, og det brytes ned ved autofagi. Så siden nå dette alfa-proteinet vårt binder til alle disse autofagi-proteinene, så spurte vi hvis vi har mer alfa, kan vi da stimulere nedbryting av proteinaggregater? Kan overekspresjon av alfa gjøre ting bedre? Og dette er egentlig bare for å vise dere nerveceller. Så dette er nerveceller fra rotte, primærnerveceller, som uttrykker denne 79Q fra Huntington. Så ser man aggregater her i disse grønne prikkene. Så har vi da i tillegg uttrykt en N-terminaldel, en midtdel eller en C-terminaldel av alfa, og ser på hvordan dette påvirker aggregat clearance. Og ser da at når vi overuttrykker denne C-terminaldelen av alfa, som binder til alle disse autofagiproteinene og lipidene, så får vi færre aggregater. Så det vi nå gjør i samarbeid med Ai Yamamoto på Colombia er å prøve å se på dette in vivo i mus. Så vi vet at disse musene som har Huntington, de har aggregater, og Huntington vil aggregere, og dette fører til nervecelledød. Så akkurat nå så krysser vi disse musene med en alfa-transgenmus som har da mer alfa, økt nivå alfa. Og så er jo da håpet vårt at nå får vi økt nedbryting av Huntington, og en mus som ikke har aggregater og er også da kanskje ikke fri for Huntington, men i hvert fall at man får en senere onset av sykdommen. Og det, i hvert fall ut fra våre bananfluemodeller og cellekultur, så virker det som at det skal være tilfelle, så det er superspennende. Så kan man jo da spørre seg hvordan kan vi eventuelt regulere dette hvis det er bra å ha mye alfa, så ønsker man jo kanskje å bruke medisiner eller andre måter å øke dette på. Og det vi også jobber med, siden ikke jeg kan vise noen upubliserte data, så viser jeg bare at vi vet at alfa går inn og ut av cellekjernen, og vi har karakterisert signaler for denne trafficking, eller denne skjøtlingen av alfa inn og ut av kjernen. Og vi håper da at vi kan, og vi vet at dette reguleres av fosforileringer, så vi håper at vi kan finne en måte å holde alfa ute i cytosol på, og at dette vil da øke aggregat clearance. Så det er så veldig spennende. Så det er også vist da at, som jeg viste dere, at alfa trengs for andre typer aggregat clearance, men for eksempel i ALS så er det også vist her at to typer aggregater, både som dannes av proteinet SOD1 og TDP43. Dette er jo en motorneuron disease-sykdom, sånn at pasientene de er helt klare i hodet, men de klarer ikke å bevege kroppen. Disse aggregatene brytes også ned ved autofagi. Så her er det også kliniske studier på gang med å stimulere nivået av autofagi for å se om man kan bedre disse sykdommene, eller ALS, da gjør det bedre for disse ALS-pasientene. Og ja. Så helt til slutt tenkte jeg skulle si litt om aldring.
Fordi igjen så det da dette, alle disse her, det cellens søppel vil jo da kunne bidra til aldring ved at cellene blir ikke lenger rene og friske. Og data som støtter at autofagi viktig for aldring gjort veldig mye i modellorganismer, sånn som rundormer, C. elegans, bananfluer og mus. Og dere har sikkert alle hørt at caloric restriction, eller at man har nedsatt inntak av kalorier, det kan øke, forlenge livet. Og dette jo da mange som har vist det i alle disse modellorganismene. Og det som spennende nå at vi har vist at denne her livsforlengende effekten av caloric restriction, eller intermittent fasting, jeg vet ikke helt hva jeg skal si på norsk, men for eksempel den 5-2-dieten, hvor man faster innimellom. Dette vist i modellorganismer å kunne forlenge livet, og det også vist at denne effekten avhengig av intakt autofagi. For hvis man gjør det da i modellorganismer som mangler autofagi, så får man ikke denne livsforlengende effekten. Og vi vet også at nivået av autofagi går ned med alderen. Så, og dette også da vist for hvis man hemmer insulin, regulerer insulinproduksjon, så vil det også kunne få en life extension som også avhengig av autofagi. Så helt kort, vi har gjort noen studier på dette i bananfluer. Vi lagde fluer som da enten manglet autofagi eller hadde mer autofagi. Og bananfluene de dyrkes i sånne rør. Og det vi fant, her ser vi da på hvor mange prosent fluer som var i live etter et gitt antall dager. Og hvis man ser på kontrollfluene, så har de da en maksimal levetid på rundt 50-60-70 dager. Hvis vi nå fjernet autofagi bare i hjernen til disse fluene, så hadde de en veldig mye kortere levetid. Og hvis vi hadde økt autofaginivå igjen kun i hjernen, så forlenget man levetiden til disse fluene med mer enn 50%. Så det veldig spennende med denne her med effekten av autofagi på levetid. Og vi fant også at autofaginivået går ned, så her har vi gjort noe som heter qPCR, så vi ser på mRNA ekspresjonsnivået til flere autofagigener over tid, fra en dag gamle fluer til 9 uker. Så kan dere se, så går liksom veldig mange av disse går ned med alderen. Så autofaginivået reduseres med alderen. Og dette bare for å vise dere noen bilder fra noen aper. Dette studier som gjort, ble publisert i 2009. Så disse apene de hadde da til høyre her, de har gått på 30% lavere kaloriinntak i cirka 30 år i forhold til kontrollen. Og da det ganske klart å se, i hvert fall her, du kan se både på kroppsholdning og hårvekst og farge på hårene, her det mye mer grå og gamle, at disse kaloriinntak kan forlenge, eller i hvert fall se, at man ser bedre ut, men også hadde disse apene som hadde gått på caloric restriction, hadde da mye færre dødsfall på grunn av de sånne aldersrelaterte sykdommer. Det selvfølgelig ikke vist det noe i aper eller mennesker at dette autofagiavhengig, men det veldig liten, vel i hvert fall stor sjanse eller stor grunn til å tro at det det samme også i aper som det i rundormer og bananfluer og mus. Så hvis vi kan, vi vet da som jeg sa at autofaginivået går ned med alderen, og hvis vi kan finne en måte å kanskje opprettholde autofaginivået, så vil vi forhåpentligvis leve i hvert fall sunnere og få færre sykdommer. Og hva kan vi så gjøre med det selv, jo spørsmålet. Vi vet at trening induserer autofagi. Vi vet også at, som jeg har sagt, caloric restriction, eller sånn fasting, vil kunne indusere autofagi. Resveratrol, som finnes i rødvin, vist inn, så veldig bra. Bortsett fra at man må kanskje ha ganske store doser for å få tilsvarende effekt. Og så det da selvfølgelig å redusere, ha en kosthold som ikke har mye protein og fett.
For hvis dere husker helt tilbake til starten av foredraget, så sa jeg at aminosyrer hemmer autofagi. Og nå det faktisk flere studier da, som ser på sammensetningen av kosten, så ikke bare dette med kalorirestriksjon, men en kost som da lav på protein i forhold til karbohydrat, for eksempel. Ja. Så det var det jeg hadde. Så tusen takk for at dere hørte på. Så det bare å stille spørsmål. Er den på? Nei, ja, den på. Den på. Tusen takk, Anne. Dette var jo fantastisk spennende. Ja, så bra. Jeg trodde jeg kunne litt om autofagi, men nå kan jeg mye mer. Det noen spørsmål til Anne? Det noen spørsmål. Du kommer den bak her først. Du sa dere økte autofagi i hjernen på bananfluer. Mm. Var det via dette Alfie? Ja, det, måten vi gjorde dette på var å uttrykke mer av dette her ATG8 eller LC3-proteinet. Så, fordi vi så at det er det eneste proteinet som på en måte brytes ned. Alle disse andre autofagiproteinene, de brytes ikke ned selv. De brukes i dannemembranen, og så løsner de. Mens LC3 eller ATG8, det sitter jo fast i membranen og brytes ned. Sånn at det rate limiting, da, så man må ha mer av det for å opprettholde autofagien. Var det det du spurte om? Ja. Ja, siden jeg botaniker, så jeg bare lurer på, dette kjent i planter, autofagi? Ja, det autofagi i planter, og det flere grupper i Sverige faktisk som ganske langt fremme på det. Ja. Akkurat, ja, men det var interessant. Ja. Hei, du sa at autofagi aldersrelatert. Kan du si noe om prosessene som gjør at autofagi aldersrelatert? Altså hvorfor det blir mindre i høy alder? Hvorfor det blir mindre i høy alder? Det ikke helt kjent, men man vet at autofagi reguleres av TFEB, som en transkripsjonsfaktor, og også FOXO. Men jeg tror ikke man egentlig har sett så mye på akkurat hvorfor ekspresjonsnivået går ned med alder. Men det i hvert fall da det at det går ned, kan være en god forklaring på det at vi får mer både kreft og neurodegenerative sykdommer med alderen. Man klarer ikke å ta unna like mye. Mm. Men hvis jeg slanker meg, ja. så har jeg lært at det er fettet vil jeg jo ha, eller karbohydratene først, og så fett og så proteiner. Så i enhver... Altså, vi aktiviserer, hvis vi spiser mindre, da, så aktiviserer vi autofagi i enhver type celle, eller altså i fettvevet mitt. Ja, man, dessverre så er det ikke samme effekt av bare å være tynn. Det den der sulten. Ja. Men om du aktiviserer autofagi i alle, men det klart det skjer raskere, for eksempel i lever, så er det autofagi veldig viktig for å ha rask frigjøring av alle disse nedbrytningsproduktene. Det der mesteparten av metabolismen skjer. Da får jeg energi. Så for å få energi. Og, ja. Mm. Men, men igjen så vet man jo ikke så mye om akkurat rollen til autofagi i alle dette her. Som dere så var det først i 1993 det virkelig tok av, så det fortsatt et ganske ungt felt. Men det kjempespennende med den her å begynne å se på sammensetning av kost og hvordan det påvirker lipidmetabolismen og det er i hvert fall helt forskjell fra proteinpulver i treningsstudiet. Ja, og også den her lavkarbobølgen vi hadde, kan man jo lure på hvor sunn vil være i lengden. Hva vi lærer. Ja, det veldig gøy. Jeg har jo et spørsmål, eller jeg har flere egentlig, men jeg kan... Det kanskje litt spesifikt, men ikke sant, du har snakket om disse proteinaggregatene som blir ubiktinylert. Mm. Og det mange nedbrytningsprosesser i cellen som baserer seg på ubiktin. Ja. Så hvordan gjenkjenner dette autofagimaskineriet ubiktin forskjellig fra proteasome og forskjellig fra membranen? Det et godt spørsmål. Så ubiktin da et protein som settes på en lysin-sidegruppe. Og så har ubiquitin selv mange lysiner, sånn at du kan få ulike forgreninger av dette her. Du får laget sånne kjeder, så til proteasomdegradering så det K48-linked chains, som hvis ubiquitin settes på lysin 48 og lager kjeder, så det et signal for å gå til proteasomet.
Mens det autofagi så er det K63, lysin 63, som lager kjeder. Mm. Ok, det er ganske komplekst. Det er veldig komplekst og detaljert. Og så ble jeg egentlig ganske fascinert av denne musemodellen som du viste, hvor de har denne kondisjonerte autofagien, hvor de kan slå det av og på. Og kunne man da tenke seg, for eksempel en ALS-pasient, at man på et eller annet tidspunkt, altså hvis man oppdager det tidlig nok... Det er det som er viktig, og det er derfor Huntington er så spennende, for der vet man, der er det et gen, det er dominant arv. Mm. Så du kan, hvis du sekvenserer, eller om du genotyper deg og finner at du har dette genet, da vet du at du vil få Huntington. Mm. Og da kan du kanskje gå inn tidlig og begynne å gjøre noe. Men de aller fleste, Alzheimer og mange av disse andre, er jo på en måte det er for sent å gjøre noe når du først får symptomene. Ja. For da er nervecellene allerede døde. Men med ALS også, så er det ofte at det begynner tidlig. Mm. Yep. Hmm? Ja. Ja, det er jo en sånn, det utvikler seg, det er jo mage, tarm. Så det også kan man jo tenke seg at, at man kan... Ja, det tror jeg du, i hvert fall den her ATG16-mutasjonen er jo da, men ofte er det jo igjen du begynner, du kjenner symptomene, så, så jeg kan ikke så mye om Crohn's, hva som har gjort mer med behandling der. Mm. Ja, nei, men tusen takk. Da er, jeg har en liten greie, ja, men jeg skal bare her. Jeg veldig spent på hvilke artikkel du har printet ut da, som, ja, for det... Det er en liten gave til deg, Anne, og da er jeg veldig glad for at den var rød. Altså. Ja, ikke sant? Det er veldig bra. Tusen takk. Supert. Skulle du si noe mer, Kirsten? Nei. Ja, hun kom. Det er spennende hva hun har valgt ut. Ja, jeg vet ikke. Virkelig noe å ta med hjem. Det er fra øverste hylle. Og det er vel egentlig det du selv har prioritert også å legge høyt opp på din hjemmeside? Ja, det er det siste vi har publisert. De siste tingene, men som du ser ganske mange. Så det er noe bakover. Her er det Nature-artikler og utrolig spennende stoff å ta med hjem. Så dere må plukke med dere. Kjempespennende. Tusen, tusen takk. Som sagt, på denne scenen, så kommer vi også med kunngjøringer. Når biotorsdagen er over, så er det snart fredag. Så i morgen klokken 10.03 så er det Abels tårn på scenen her med NRK P2 Ekko og Torkel Jemtrud. Og neste uke så har vi den kjente internasjonale kvinnedagen 8. mars. Og da skal vi ha en utstillingsåpning som blir en ganske stor dag, med både en kjempeutstilling som handler om kvinner, 100 år, eller damer, 100 år med kvinner i realfaglig forskning her ved UiO, helt ifra den første professor Christine Bonneby, 1912, som vi har dratt videre til arvetagerne, til disse damene som har forsket siden krigen. Og vi stiller spørsmål ved de aller yngste, de nyeste forskerne, hvordan skal vi øke kvinneandelen blant vitenskapelige, eller de fast ansatte vitenskapelige ved Universitetet i Oslo. Det skal bli en veldig, veldig fin dag. Og den slutter faktisk med filmen Hidden Figures. Damer på 60-tallet som virkelig var med på i NASA-prosjekter for å få menneskene ut i space. Den første utskytningen med et menneske som gikk i bane rundt jorda. Det blir også spennende. I Sofus Li. Så hjertelig velkommen til 8. mars. Mm. Takk for i dag. Mm.